der vi spiller en låt til før vi stikker? Ti! Ja. Forrige låta er et rist av deg. Den er å finne gratis på punkogmari.no som MP3. Hvis dere er hypp på å høre den mange ganger igjen. Det regner vi jo med. Ja, er dere ikke hypp på det da? Yay! De er hypp på det. De tre. Og han og alle de folka her, egentlig, ja. Alle de kule her foran, de er de kuleste, ass. Det er liksom, de er bra de bak der, men de her, de er rå, liksom. Våre folk. Det er det vi mener. Yes, vi skal spille en låt til, som sagt. Vi slapp 1. mai en single-greie med tre låter på. Den koster kun 20 spenn, den kan dere kjøpe av oss etterpå. Den skal dere kjøpe av oss etterpå, vær snill. Låta her heter Triks og slagord. Og går omtrent sånn som det her. Tror jeg, ja. Yeah! Ja, men for å være, har du det fortsatt bra, eller? Tipp topp. Yeah, yeah! Her kom Mari! Yeah, yeah, yeah! Triks og slagord! Tja, tja, tja! Aktivister. Jeg er som alle andre, syns at verden er et fucka sted. Men gidder ikke gi opp, jeg prøver å forandre det. Er dritt leit, gutter som fortjener smekk, for jeg eier ikke noe respekt. Burde ha fått gjort en knekk. Kvinner eier 1% av verdens eiendom. Så ikke kom her og si at ting er fint og greit og sånn. Kan ikke engang gå på gata uten å bli trakassert. Og ikke skal behandle stort sett kun om å bli kontrollert. Hank og Mari gir deg ballespark. Ingen snille jenter her, vi gir deg skallebank. Vi er ikke rappartister, vi er rappaktivister. Ta jobben seriøst, derfor banker vi rasister. Mordshowinister og andre som bitcher. Fucking sosikutt, wannabe minister. Jævla horekunde, legg deg ned og hold kjeft. Jeg kan bare lille baller rap, gruppa med Tourette. Kjepp, jeg sier å banke tid og slite her når lenge mens klokka tid og tida går. Alt for mye som er nødt til forandre og få bedre liv og tape alt og vinne om her. Verden å redde, huh? Ja, jeg skjønner det høres kanskje litt på pøsten, men når alt kommer til alt er ikke vi som virker nødvendig. Bare tenk på dem som sitter på ræva og holder ting og salg. Og gjør at flest folk er både overarbeidet og underbetalt. Og det betyr du kan ikke råke på saken. Det er varm ikke gjennom sin sånn øvlig bakken. Tråkka på daglig. Og det er vi som har gjort jobben. Fett og skiter på saken her, så kommer bare dem på dommen og spiser hele kaka. Er på tide å ta med kjapp og gi en kaka tilbake i trinne. Og driver slags for AFP. Gratis barnehage og alt vi stopper seg og tror med til ovane fett og mat. Så her har oss, hei kom Mari. Fuck og føy av, jeg har pønnen så gammel som deg. Men glabert så dreie her. Kakelager låter ut mest om en kjef. For hei kom Mari, hiphop er som en fest med noe rett kjef. Du.